folkens. Velkommen til denne lille miniserien om buejakt. Hensikten med denne serien er å spre god informasjon om denne flotte jaktformen. Og uansett og for et forhold du har til buejakt fra før, om du er for eller mot, så vil du her sånn finne en del fakta og en del god informasjon om buejakt. For det er slik at det er en del myter der ute, og en del misforståelser, og en del rett og slett usannheter som florerer rundt forbi om buejakt. Det skal vi prøve å klare opp i nå. Og allerede her i introen så tar jeg en liten introduksjon på hva buejakt er for noe, og det dreier seg om. Buejakt er jo en jaktform som jeg stadig får høre at har tusener av år med tradisjoner, og at det er en jaktform som går tilbake til så lenge vi har kunnet ete kjøtt, eller så lenge vi har ete kjøtt, helt fra vi fant ut at nå kan vi få spyda som jeg ellers måtte kaste til å gå fremover på en annen måte. Og det er sant, buejakt det var sånn det hele startet. Men vi tar og lar den gamle delen av buejakta ligge, for buejakt i dag og buejakt på steinalderstid er to helt forskjellige ting. Ikke minst på utstyrsfronten, men også på måten vi driver det på da. Og så er det klart at da var de avhengig av det for å overleve. I dag er vi ikke det, og da tillater vi oss å drive på en måte som er bedre for viltet da. På steinalderen så var det ikke så viktig hvordan de fikk med seg viltheim, men at de fikk med seg viltheim. Og i dag så er dyreetikk mye sterkere del av jakt. Buejakt det er først og fremst en kortholdsjaktform. En må innenfor korte avstander for å få med seg noe kjøtt på frysa. Og definisjonen på hvor langt en kan skyte et dyr med bue, den varierer etter hvor du er i verden. Men i de landene som det er mest aktuelt for Norge å sammenligne seg med, sånn som Danmark for eksempel, Finland, så er det aller mest brukt en anbefaling på 20-25 meter, litt avhengig av viltslaget. På 20-25 meter så er det veldig lite som kan gå galt. Det er veldig enkelt å skyte med bue på den avstanden, og derfor er det en anbefaling som vi holder oss til. Buejakta dreier seg sånn sett 99% om å komme seg inn på den avstanden. Vår jakt starter der riflejakta slutter. For å ta en liten sammenligning da mellom en typisk riflejaktscenarie og et typisk buejaktscenarie. Si jeg setter meg langs et jorde med rifle, venter på rådyr. Det kommer en rådyrbukk ut på det jordet. Den står på 100 meter, og da er det en fin, flott skuddsjans, og jeg skyter, og jakta er over. Dyret var på en avstand der jeg, så lenge jeg sitter stille, er helt usynlig for dyret, og dyret kan ikke oppdage meg. Det er jo sånn at de har ikke det sterkeste synet i verden, og luktesansen deres er veldig god, men der har en selvsagt tenkt på vind og sånt. For en buejegers vedkommende så ville det bare vært et observert dyr. Det ville vært ett av mange observerte dyr mellom hver skuddsjans. Buejegeren er nemlig avhengig av at det dyret kommer på en eller annen måte innenfor 20 meter. Og måten som vi utøver den jakta på, måten som vi prøver å få dyra innenfor den skuddavstanden på, det er i aller første omgang posteringsjakt. Altså at vi sitter stille, ofte i et tre, eller i et kamuflasjetelt, eller på en eller annen måte, og venter til det dyret kommer forbi det treet, eller det kamuflasjeteltet. Og da har vi jo da gjort oss masse forarbeid, startet allerede på senvinteren, våren, funnet ut av henne dyra går hen, henne de sover hen, og henne de eter hen. Og så har vi fulgt med de gjennom hele sommeren, lagt oss bana med kikkert, sett henne de går hen, lært oss alle stiene, og så har vi satt opp en post på et strategisk sted. Så hvis han har gjort alt det forarbeidet riktig, så kanskje, hvis tilfeldighetene vi hadde sånn, får en gjort fellinga si. Så det er en veldig, veldig forskjellig form for jakt. Buejakt handler i langt mindre grad om hvor mange dyr du får med deg hjem. Buejakt handler i første omgang om å gjøre heimleksa si, hvordan en har forberedt seg, og tålmodighet, for det blir mange dager i skauen uten at det skjer noen verdens ting. Der er jo buejakt og riflejakt veldig forskjellig. Buejakt for meg, det er naturens jakt. Det er en økologisk jaktform. Vi legger ikke igjen noen ting i naturen. Det er en stille jaktform. Vi er avhengig av å komme oss helt stille ut i naturen og umerket for dyra.
å gå mye umerket ut i naturen for dyra, så er det heller ikke noen mennesker som umiddelbart snubler over et lag med buejegere, som vi gjør lite av oss. Vi jakter jo aldri med noen store drev og med løshund og sånn med bue, så den graden av stress vi legger på viltet er ganske mye mindre enn ved tradisjonell norsk jakt. Ingenting gale med hundejakt, løshundjakt på rådyr og elg og sånn i det hele tatt. Det er fine jaktformer. Men poenget er at reiser en ut som buejeger på skauen, så er målet at dyret virkelig ikke skal vite at du er der i det hele tatt, for hvis ikke så får ikke vi noen skuddkjangs. Det finnes varianter av drivjakt med bue, men det er ikke så vanlig. Og som sagt så må vi inn på veldig nære hold med bue. Det gjør oss veldig sårbare som jegere. Dyr har all verdens anledning til å lukte oss, se oss, høre oss og stikke lenge før det kommer på skuddhold. Så det er mye som kan klaffe for at vi får en felling. Og det gjør jo at buejakt er veldig fair chase da. Det er jo et begrep som mange er opptatt av, at jakt skal være fair chase, og det er ingen jakt som er mer fair chase enn bue. Må inn på kort avstand, sårbar for å bli oppdaget, og dyr har all verdens sjanse til å stikke. Så kort fortalt så mener jeg at buejakt ville være et fantastisk tilskudd til norsk jakt. Det vil gi oss muligheter som vi rett og slett ikke har med tradisjonelle rifle- og haglejakt i dag. Og det ville vært et nyttig tilskudd i forvaltningsverktøykassa. Så følg med på serien, få med deg detaljene. Kommer til å gå ganske detaljert til verks. Og så er det muligheter til å legge inn kommentarer under videoene og stille spørsmål hvis dere ønsker noe oppklart. Så følg med, så skal jeg prøve å gjøre det så forståelig og tydelig som jeg kan.